Du er sikker på at folk ikke kommer til å le av meg? Ok, men jeg kan bare starte. Ta med deg bare. Ok. Hei, mitt navn er Aylar Kuklinski, og jeg er avhengig av å ha med KK i dusjen. Nei, jeg snakker ikke om Kim Kolstad, Ku Klux eller Ku Kløft. For at jeg skal føle meg trygg når jeg dusjer, så er det helt avgjørende at jeg har med kjøkkenkniv. Etter at jeg så denne hersens filmen, Psycho, så har jeg vært nødt til å ta noen forholdsregler. For akkurat som Janet Leigh var i 1960, så er jeg nå i min beste alder, og det er klart at hadde jeg plutselig fallet om nå, så hadde det blitt mest sannsynlig ja mer anerkjent enn hva jeg noen ganger kommer til å bli. Men på den andre siden så er jeg jo autist, så det er litt begrenset, tenker jeg, hvor mye jeg har fått ut av det der. Du ment autist, ikke sant? Uansett, en ting er skumle transer som at komme inn bad litt når du minst venter det, men en annen ting er hei. For 10 år siden så intervjuet jeg en rosa blogger som påstod å være redd for hai i dusjen. Først så gjorde jeg som flest andre, jeg lo av det. Men så begynte jeg å tenke igjen da. Hvor mye vet oss egentlig om hai? Hvis en rotte gjennom kloakkrøra kan komme opp og bite når du sitter på do, hvorfor kan ikke en hai komme gjennom dusjhodet når du skrur på det forbannet vannet? Sånn er jeg da. Jeg dusjer ganske enkelt litt med vannet på, for å si det sånn. Spørsmål nummer 7. Hva er din absolutt mørkeste hemmelighet som kan deles på nettet? Mørke hemmeligheter? Jeg har en fobi da, som er skikkelig teit, og som er faktisk... Det her er dønn seriøst. Jeg greier ikke å bade. Jeg har så høyskrekk, da. At noen ganger så er jeg problem med å dusje. Det er helt seriøst. Jeg kan ikke ligge i badekar lenger engang. Fordi at jeg har så høyskrekk. Jeg kødder ikke med deg. I dusjen. Dette er faktisk for dumt. Landkrabber, se å få på varmt vannet før jeg karperer av min egen hygiene. Hei,